Norsk tjenestemannslag. Vær så god. Ja, takk. Mitt navn er Ronny Kjelsberg, tilsvart for NTL på NTNU. Og så har jeg med meg Ellen Dalen, andre nestleder. Vi i NTL har jo et par mål for denne sektoren, som jeg tror mange i salen her er enige med oss om også. Det at midlertidigheten i sektoren må reduseres, og at den bebuda tillitsreformen må realiseres. Og vi anser statsbudsjettet som et sentralt verktøy for å nå begge der målene. Derfor er vi fornøyd med at det såkalte ABE-kuttet er fjernet. Men dessverre da, så ser vi at vi får nye flate kutt. Og hvis man ser på summen til kutt under postene, inndekning, satsninger og endret reisevaner i årets budsjett, så er faktisk større enn summen til begge de to postene pluss ABE-kuttene i fjorårsbudsjettet. Så vi i NTL vi forventer at skrotingen til ABE-reformen skal være reell, og ikke bare fortsette skjult bak andre budsjettposter. Og det her kuttene som sektoren nå har opplevd dette år, over år, som vi firmerte, de gjør at veldig mange er avhengig av eksterne prosjektmidler for å betale lønn til sine ansatte. Så det er sånn at når finansieringen blir midlertidig og usikker, så blir arbeidsforholdet det samme. Og vi får ikke redusert midlertidigheten uten å gjøre noe med finansieringen. Med kuttene i forskningsrådet, som har vært nevnt i stad også, som innebærer ingen friprovtildelinger da i 2023, så blir det enda mer prekært for det fagmiljøene som tilfeldigvis ikke ligger veldig tett på pengesterke miljøer i privat sektor. Vi ser med stor bekymring på kuttene i forskningsrådet sine egne rammer også. Forslaget om å kutte driftskostnader med 63 millioner er dramatisk og skaper stor usikkerhet for de ansatte. Og vi mener at det kuttene må reduseres sånn at NFF rett og slett ved tid tar gjennomføre gode prosesser som ivaretar de ansatte i forskningsrådet. Videre til det såkalte tellekantene, her resultatindikatorene. De er jo et element i såkalt New Public Management, og er den rake motsatningen av å ta den varslet tillitsreformen. Skuffelsen var det for stor til oss og til mange andre, når årets statsbudsjett ikke kommer mer løftet om videre utredninger rundt finansieringssystemet. Men vi forventer og håper at det føringene som ligger i statsbudsjettet, om at man skal vektlegge det breie samfunnsoppdraget, og at tillitsreformen blir fulgt opp, og at det da munner opp i at indikatorsystemet fases ut, til fordel for en styrka basisfinansiering. Vi ser igjen at Stortinget også er tydelig på deres behandling. Til slutt så anser vi jo angrepet på gratisprinsippet som usolidarisk, og vi frykter basert på argumentasjon fra statsråden at det kan skape presedens overfor andre grupper. Budsjettmessig så frykter vi jo at inntektene fra det her vil være minimal, at budsjettalene her kanskje ikke er reell. Den viktigste konsekvensen vil bli en kraftig nedgang i internasjonale studenter. Så oppsummert, vi ønsker en reell skroting til AB, øke basisfinansieringen og gå imot uthuling til gratisprinsippet. Mange takk. Da er det Fellesforbundet. Vær så god. Ja,